Ja, nå holder jeg, dette er Geir Lundestad. Jeg holder på å innstille kandidatene til neste års Nobelpris. Akkurat, er det kommet inn mange? Ja, jeg har foreslått selv tre kandidater. De sier seg på mange måter selv. Det første er da NATO for deres fredsbevarende arbeid over hele kloden. Jeg nevner i fleng Irak, Afghanistan, om ikke lenge Iran. Kandidat to er selvfølgelig, det har dere sikkert gjettet for lenge siden, det er Vatikanstaten. For deres humanitære arbeid gjennom historien, ikke minst i forhold til barn og ungdom. Og nå har jeg hørt at de har begynt å støtte det sveitsiske fotballaget, Young Boys. Men den kandidaten som jeg er helt sikker på får det, og som jeg faktisk allerede har bestilt medaljen til, det er som han har alltid stilt seg selv i skyggen og vært en bakspiller eller medspiller. Men nå er det på tide at æres den som æres bør. Så i år går selvfølgelig prisen, det er jo ingen hemmelighet, til min gode venn. Det er Torbjørn Jagland. Men det vil vel få kritikk verden rundt, vil ikke det? Ja, men det har alltid vært kritikk rundt Nobelprisen, men den er nok en av de aller minst kontroversielle. Han er nok den mest fortjenestefulle vi hadde noensinne. Det skulle da bare mangle. Men er han ikke litt inhabil da, når han selv sitter i komiteen? Ja, men han ble bedt om å gå på gangen under avstemningen, så det er ikke noe problem. Det skal følges lover og reglement i forhold til riktig saksprosedyr, og han er en soleklar vinner. Hvordan har Jagland reagert på nominasjonen og prisen? Han ble veldig glad. Jeg sa jo på mange måter at det ikke måtte slippe ut, men det er ikke så lett å holde katten inne i sekken. Så han ble rørt og takket meg på alle mulige måter. Jeg sa jo vi må ære folk mens de er i live, og ikke etterpå. Men er det ikke litt rart å si at han får prisen allerede nå? Det pleier jo å gå en stund før det skjer. Ja, men den her er så opplagt at der føler jeg meg på trygg grunn. Jeg har aldri hatt en lignende kandidat. Men han pleier å dele ut prisen, Jagland. Hvem skal dele ut prisen i år? Det blir selvfølgelig Nelson Mandela. Det skulle bare mangle. Så hvordan har du fått tak i han da? Jo, jeg snakket med Desmond Tutu, og begge to gikk på alle mulige måter inn for Torbjørn Jagland.